raised in song. Radio, pass it on. Hei. Hei, Rune. Hei. Jeg bruker noen ganger så prøver jeg å skrive låter som allerede finnes. At jeg prøver å huske en eller annen låt som jeg har hørt og spille den. Har du et eksempel? Ja, jeg har på den soloplata mi, avslutningslåten der, All My Time, den er et resultat av at jeg prøvde å huske en Mari Boine-låt jeg har hørt på radioen. Altså, jeg husker veldig dårlig, og til å drive med musikk, så husker jeg veldig dårlig, spesielt musikk jeg gjør. Så jeg hørte en Mari Boine-låt, tenkte jeg, det var en fin låt. Sang kjempelyst, og så tenkte jeg, ok, det kan jeg, la meg prøve å spille den sangen. Jeg husker ingenting, og så ble det en helt annen melodi, og jeg klarte å beholde det, og at jeg skulle synge kjempelyst. If it wasn't for St. Stephen, if it wasn't for my own hair, if it wasn't for revolver. Og låten ble jo helt annerledes. Men det var et ærlig forsøk på å kopiere. Takk for et nydelig tips. Vær så god. Lykke til videre med karrieren. Takk for det. Ligeså. Takk.